Det klassiske rasebegrep bygger på synlige ytre egenskaper. Nei, det finnes ikke menneskeraser. What if they were better at hunting? Når svarte utøvere gode, så mener man på en måte at det kommer av seg selv. Så ulver egentlig hunder? Hunder og ulver kan få barn lett som ingenting. Jentene mine og jeg på vei til et hundeshow for å se på forskjellige hunderaser. Skal vi se om vi kan folk ligne på hundene sine? Det veldig vanlig, skjønner. Se på han der som står der. Underbytte. Se, han er lett å se hvordan bikkje han er. Der, ja. Der er vi. Det store forskjeller på hunderaser, både når det gjelder utseende, evner og gemytt. Noen ganske rolige av seg, andre blir fort litt stressa. Noen nysgjerrige, noen kosete, og noen veldig ivrige. Hvordan den som rase? Hva som kjennetegner den rasen? Ja, den lettlærte. Da kan du se noen hund her som ikke så smart, som ikke så lettlært. Ja, nei, vi vil ikke peke ut den. Nei, ok. Men du vet om at det finnes. Ja, vi ser det. Hvilken hunderase den mest aggressive? Det vel ikke noen hunder som mest aggressive. Jeg har ikke lyst til å sette noen i bås. Det har jeg Har du ikke lyst det? til. Nei, det har jeg ikke. Fordi det går utover i hunden. Ja, for da får du skikkelig pepper og... Og hvis det vanskelig å snakke om forskjellene mellom hunderaser, så det enda mer tabu å snakke om ulike menneskeraser. Men finnes det menneskeraser? Det noen medfødte gjennomsnittsforskjeller mellom folkegrupper, eller det rett og slett sånn som sangen sier? Meget forskjellig, men inni de like. Blant folk det jo veldig mange forestillinger på dette punkt. For eksempel at negrene ifølge sin rase skulle være noe spesielt sportslige gunstige. Mitt inntrykk at folk flest faktisk mener at det noen sånne medfødte forskjeller mellom folkegrupper, men selv jeg ikke helt sikker. Jeg vet ikke helt hva jeg mener egentlig. Så for å finne ut av dette skal jeg snakke med en som jobber med disse spørsmålene til daglig. Trond Torbjørnsen leder for SOS Rasisme i Norge. Der du jobber, der du bor, kamp mot all rasisme. Hallo? Hei. Trond, dette. Harald, så hyggelig, hei. Dette SOS Rasisme. Det det. Ingen svarte som jobber her, det ser jeg med en gang. Bare hvite. Svarte selv gidder ikke være med å dra lasset. Kommer senere på dagen, vet du. Nei, det ligger i genene deres. Finnes det menneskeraser? Nei, det finnes ikke menneskeraser. Folk tror at det finnes menneskeraser i Norge. Ja. Men det gjør det ikke. Nei, det en myte. Noen folk mørke, og andre folk lyse. Men det ikke dermed sagt at noen folk flinke til å danse, og andre folk flinke til å sitte på universitetet og lese. En ting at profesjonelle antirasister ikke liker å snakke om raser. Men hva med Knut Olav Åmås, filosof og kulturredaktør i Aftenposten, og ikke redd for å gå mot strømmen? Mener du at det ikke finnes raser? Jeg mener at vi i hvert fall ikke bør bruke ordet rase om mennesker. Hender det at folk sier til deg sånn, men du liker ikke ordet rase, men rase finnes jo. Men altså, jeg stritter imot dette, og jeg gjør det kanskje fordi når vi snakker om mennesker, så synes jeg biologi mindre interessant enn det meste ellers vi kan snakke om. Det uinteressant å snakke om raser, mener Åmås. Men i Norge i mellomkrigstiden syntes man ikke det. På grunnlag av skallemålinger mente raseforskeren Jon Alfred Mjøen at nordmenn kunne deles inn i 2 underraser, langskaller og kortskaller. Og de kom da fram til at langskallene var mer egnet for å styre og administrativt arbeid, mens kortskallen var mer egnet for fysisk arbeid. Synd at den skalletingen har fått så veldig kommet til vanry. Ja, du ser på deg selv som en langskalle. Jeg lurer på om jeg en veldig smart kortskalle. Det lett i dag å trekke på smilebåndet av den gamle rasevitenskapen. Men det var nettopp slike teorier som inspirerte Adolf Hitler og drapet på millioner av mennesker som nazistene oppfattet som mindreverdige og underutviklede. Hvis man ser på hvordan den vitenskapen har jobbet opp gjennom årene, så ser man at det hele tiden har vært preget av at man har ønsket å forsvare utbytting og så videre. Det ikke mulig å bruke ordet rase i dag og samtidig se bort fra denne tunge historiske arven.
Selv om rasevitenskapen jo er blitt brukt til å undertrykke menneskegrupper, kan det ikke likevel hende at man var inne på noe? At raser faktisk finnes? Jeg mener vitenskapen har vist at det ikke finnes menneskeraser. Hvis jeg husker tallene riktig, så er det langt over 90% av alt genmateriale i en menneskekropp som er felles for alle mennesker. Altså det som skiller oss er en uhyre liten prosentdel. Over 90%? Er vi virkelig så like? Dag Undlien er professor i medisinsk genetikk ved Ullevål universitetssykehus og sitter på oppdaterte tall. Hva er det riktige tallet her? Da snakker vi godt over 99,5% er det min hjerne opererer med i dag, som beste estimat for hvor like du og jeg er. Ebony and ivory live together in perfect harmony. Det er altså bare 0,5% som skiller oss mennesker fra hverandre. Men hvor like er vi da våre nærmeste slektninger, sjimpansen? Nei, da er man vel nå nede på 98%-tallet et eller annet sted. 98,5% var vel det siste jeg har sett. Det er altså bare 1,5% som skiller denne lille damen fra oss mennesker. Hunderaser, de er ganske forskjellige, men hvor ulike er de rent genetisk? Det er ikke noe større forskjell på hunder, selv om de kommer fra ulike raser enn det er på mennesker. Snarere kanskje tvert imot. Disse to hundene er faktisk likere genetisk enn disse to menneskene. Så kanskje har den lille halve prosenten som skiller oss fra hverandre større betydning enn det vi tror. Ja, det som er mest slående er at vi er veldig like. Imidlertid så er jo den lille prosentandelen som vi er forskjellige, den er jo veldig interessant. Da, for det er jo der det ligger det som gjør at vi er forskjellige og får forskjellige sykdommer og får forskjellige egenskaper. Jeg må begynne med det mest åpenbare, nemlig hudfarge. Hvorfor har vi egentlig forskjellig hudfarge? For å finne ut av det så skal jeg møte Dag O. Hessen på Biologisk institutt på Universitetet i Oslo. Og i samme slengen hadde jeg tenkt å lufte noen mulige forskningsprosjekter på mennesker som jeg har klekket ut. Det du sier er at mennesker og sjimpanser er nærmere i slekt enn hest og esel. Ja, og hest og esel kan få barn, nemlig muldyr. Og da i prinsippet så er det ikke noe gærent i veien for at mennesker og sjimpanser også kan få et avkom som en steril slave. Hessen viser ikke så stor begeistring for min visjon om å skape et primitivt slavefolk som kan trenes opp til å gjøre de enkle jobbene for oss. Så jeg spør om det jeg egentlig er kommet for. Kan ikke du forklare hvorfor har mennesker ulik hudfarge? Det er en ganske enkel forklaring. Altså opprinnelig så var nok våre forfedre den, hvis vi går så langt tilbake at vi hadde pels, så var vi lyse i huden. Så mistet vi pelsen av ulike årsaker. Og da fikk vi behov for å danne mørk hud og få mer melanin for å beskytte oss mot ultrafiolett lys. Og så vandret vi ut til Afrika, spredde oss på områder med stadig mindre sol, og da ble vi lysere i huden. Og hvorfor ble vi det? Jo, for de som hadde litt lysere hud klarte seg med mindre sol og fikk samtidig dannet nok D-vitamin. Så i et søskenkull da når folk trakk nordover, så ville de mørkeste barna, de døde eller fikk ikke noe særlig barn, mens de lyseste barna fikk flere barn? Ja, så på sikt ville de med mørkest hud i fravær av sol, og forutsatt at de ikke hadde masse fisk i kostholdet, så ville de få større tendens til benskjørhet, overleve dårligere, få mindre barn, og så ville det være et fortrinn å være lys i huden. Og de lyse ville da føre sine gener videre. En ting er huden. Hva med resten av kroppen? Alle i dette 100-meterfeltet fra friidretts-VM er av vestafrikansk opprinnelse. Og ikke nok med det. Av de 55 menneskene innom historien som har løpt 100 meter på under 10 blank, er det ingen hvite. Og hele 15 av dem kommer fra Jamaica, hvor de fleste nettopp stammer fra Vestafrika. Svart. Hvit. Nå kommer det hvite mann. Der kommer de, vet du. Nei, her er det sammen da, det er fint. 14-15, det blir ny verdensrekord! På langdistanse er derimot jamaikanerne ikke så gode. I dette 10 000 meter-feltet ville innehaveren av den nasjonale rekorden på Jamaica ha kommet i mål hele 2 minutter etter vinneren Bekele fra Etiopia i Øst-Afrika. Men i sprint er altså jamaikanerne totalt overlegne. Hvorfor det? Jeg har tenkt at forklaringen ligger i genene.
Men tidligere norgesmester i karate og kickboksing og redaktør av tidsskriftet Samtiden, Katrine Sandnes, er skeptisk til denne genforklaringen. Jeg tror ikke at jamaikanere plutselig har utviklet et eller annet vanvittig, eksepsjonelt, eksplosivt gen som ingen andre mennesker i verden har utviklet. Katrine Sandnes mener det er en tendens til å se annerledes på hvite og svarte atleter. Når svarte utøvere er gode, så mener man på en måte at det kommer av seg selv. Altså det er en tendens til å redusere ferdighetene deres og resultatene deres ned til en biologisk komponent som vi, eller dere hvite, uansett ikke vil kunne konkurrere med. Jeg føler meg helt klart truffet. Når en svart idrettsutøver gjør det bra, så tenker jeg at han eller hun har et naturlig anlegg for det. I boksing for eksempel har jeg tenkt at svarte de er naturlig sterkere og raskere og derfor gjør det bedre enn hvite. Men i dag så er boksingen blitt hvit igjen. Og det har de færreste egentlig registrert. Alle de internasjonale mesterne i dag er hvite. Uten at noen liksom har prøvd å forklare det med det biologisk. Derfor mener Sandnes vi også må lete helt andre steder enn i biologien hvis vi skal forstå hvorfor jamaikanerne gjør det så bra i sprint. Hvilke trenere har de? Hvilke rammebetingelser konkurrerer de under? Hvordan trener de teknikk? Ja, hvordan er det jamaikanerne egentlig trener? Jeg drar til Olympiatoppen for å snakke med en ekspert. Hei, er det deg? Altså, hyggelig. Har du rotet deg bort oppe her? Ja, takk. Det har jeg. Det er hyggelig her. Ja. Jon Ertsgaard er tidligere europeisk U23-mester på 200 meter og trener sprinttalenter på toppidrettsgymnaset. Hva mener han er det avgjørende for å bli en god sprinter? Altså det med sprint, du kan ikke bestemme deg for å løpe fort. Du må ha genetikken på plass. Så det er ikke sånn at jamaikanerne gjør det så bra i OL, så er det ikke fordi de har funnet fram til et spesielt godt treningsregime? Jeg vet hva de gjør, jeg vet hva amerikanere gjør, og det er ikke på treningen de skiller seg ut, det er på genene, altså. Ifølge forskere ved universitetet i Kingston på Jamaica har 70% av jamaikanerne et relativt sjeldent gen kalt ACTN3, som gir deg flere raske muskelfibre. Vi skal begynne med anatomien. Ja. Det jeg ser som er veldig bra med deg, at du har tynne legger. Ja. Sprintere, eller løpere flest, har tynne legger. Riktig. Fokuser på kneløftet ditt nå. Ja, det var bedre. Ja, den er fin, den er fin. Men selv uten de rette genene kan man jo trene seg opp til å nå langt. Veldig langt. Men jeg tror vi er klar for en duell. Vi er klar for en duell? Ja, det tror jeg. Ja. Da... Det hvite håp mot... Vel. Det mellom... Du vet, jeg er halv hvit, jeg. Så det... En ting er å påvise at det finnes fysiske forskjeller mellom folkegrupper. Det er bare gøy at noen folk er flinke til sprint, og noen til langdistanse. Men når vi kommer til det over snippen, da blir det verre. En sånn ting som intelligens, IQ, i Norge i dag, hvor arvelig er det omtrent? Jeg har ikke sett de siste tallene, men man snakker om at det kanskje har en arvelighet på kanskje 60-70%. Så siden, hvis IQ til dels er arvelig, så er det en mulighet for at det kunne være gjennomsnittsforskjeller mellom ulike befolkningsgrupper når det gjelder intelligens? Ja, det er klart man kan ikke avvise en sånn mulighet. Det er forskjell på oss når det gjelder høyde, vekt, avhengig av hvilken befolkningsgruppe vi tilhører. Og hvorfor skulle man tro at det ikke også kan være små forskjeller når det gjelder ting som faller inn under intelligensbegrepet? Dette er litt skummelt, men kan det altså være medfødte gjennomsnittsforskjeller når det gjelder intelligens? La oss begynne å lete etter det smarteste folkeslaget. Det er nemlig en folkegruppe som peker seg klart ut. Despite the fact that Jews make up no more than 2 to 3% of the American population, they make up 50% of the top 200 intellectuals, 40% of the Nobel Prize winners in science and economics, 20% of the professors at the top universities, 40% of the partners in the top New York and DC law firms, 59% of the writers, directors, and producers of the 50 top grossing movies,
37% of the winners of the National Medal of Science, and 50% of the world chess champions. Ja, kan det være at jødene faktisk født smartere enn andre folk? Jeg synes det høres helt corny ut. Jeg synes det høres helt uinteressant og ganske spekulativt ut. For enhver som kjenner jødenes historie, så vet vi at det en lærdomskultur. Det ligger i oppvekst, det ligger i utdannelse. Jødene har en lærdomskultur, men kanskje de har det nettopp fordi de så smarte. I 2006 ble det publisert en mye omtalt forskningsartikkel som hevdet at jøders bemerkelsesverdige prestasjoner handler om mer enn læring og oppvekst. En av forskerne som står bak denne artikkelen fysiker og antropolog Gregory Cochran. Professor Cochran holder til i Albuquerque i New Mexico, og jeg har fått lov til å komme hjem til ham. Hello. Hello, I'm Harold Lyon. Nice to be here. Come on in. Oh, wonderful. What do you know about the IQ level of these Jews? At an average, out of a number of these tests would be something like 112, where the general European average is 100. Jødene det snakk om en bestemt gruppe jøder som kalles Askenazi-jøder. Dette jøder av europeisk herkomst, og mange av dem berømte for sine vitenskapelige og kunstneriske prestasjoner. I Israel utgjør Askenazi-jødene omkring halvparten av befolkningen, og skårer høyere på IQ-tester enn de ikke-europeiske jødene. The difference is about 15 points between Ashkenazi and non-Ashkenazi Jews inside Israel. When you think of a famous person in Israel, they're almost in every single case Ashkenazi. Ashkenazi Jews are about 2.5 to 3 times more likely to complete college than the other groups. I think every Israeli prime minister has been Ashkenazi. Så hvorfor akkurat Askenazi-jødene blitt så smarte? Jeg viser Cochran et klipp der Knut Olav Åmås sier at det kommer av jødenes læringskultur. Det ligger i oppvekst, det ligger i utdannelse. Okay, he's saying it's essentially all culture, not biology. Well, I can say it didn't work for the other Jewish cultures. I mean, the other non-Ashkenazi Jews don't have all these high levels of academic and intellectual achievement. Even when they teach them Hebrew and send them to the same schools, they still don't. Hvis det ikke skole og kultur som årsaken, hva det da? Svaret ligger i evolusjonen, mener Cochran. Hvem det som får flest overlevende barn. We have it well documented in Europe. Lots of places we have all the parish registers. We have documents going back hundreds of years knowing we can see who made money and who had children. Generally speaking, the more money you had, the more surviving children you had, and the difference could be quite big. Blant kristne i Europa var det lenge forbudt å drive med bank- og finansvirksomhet. Dette ble derfor overlatt til jødene. During most of the Middle Ages, the Ashkenazi had what I would call white-collar jobs. Jobs that were not involving your hands or your back, for the most part. Bookwork, accounting. That meant sometimes money lending, it meant estate management, it meant trade, it meant being a merchant. But something like 90% of them did jobs like that. And that wasn't true of anyone else in the world. There was no population in which virtually everybody was a white-collar worker, other than this one. Blant andre europeere var det ikke de smarteste som nødvendigvis ble de rikeste og mektigste. Your Majesty! You've lost your steed! Take mine! No, I've saved the kingdom. I think I can find myself a horse. So be it! A horse! But among the Jews, the way you made money was by success in those white-collar occupations, which today at least intelligence helps you succeed at that. Teorien at i den jødiske befolkningen var det de smarteste som gjorde det best og fikk flest overlevende barn, og som sakte men sikkert spredde sine IQ-gener i resten av den jødiske befolkningen. Mens jødene med lavere IQ fikk færre overlevende barn, og etter hvert ble hele den jødiske befolkning preget av gener for høyere IQ. It doesn't have to be extremely heritable for this pattern to
happen because you only need small changes in each generation, and there might be 40 generations over 1,000 years. If you increased a third of an IQ point per generation, that would almost certainly be enough to make this effect happen. Dette bare en hypotese som fortsatt ikke ordentlig testet ut. Hvis den stemmer, det jo gode nyheter for jødene. Men det en ting som plager meg litt. It implies that some groups are not as smart, huh? Yeah, you'd almost think that would have to be true. Yeah, sure. But You think that's a I once tried to figure out how long it was before anybody would notice that. Sure. It's a dangerous idea. It's not very pleasant. The world looks like that. Maybe it is like that. Ja, kanskje verden sånn. Og hvis den sånn, hva skal vi gjøre da? Hvordan skal vi håndtere hvis det kommer opp at det rasemessige forskjeller i intelligens? Hvordan skal vi forholde oss til det? Nei, Hitler prøvde jo det. Ja, men hva skal vi gjøre hvis Jeg tror ikke man finner det. Jeg tror jeg har en enorm tro på betydningen av miljø og påvirkning. Og forming av mennesker, og ikke minst slik mennesker former seg selv. Åmås har tro på at alle kan bli hva de vil hvis forutsetningene ligger til rette, og jeg håper jo han har rett. Men nå skal jeg inn i mørkets hjerte. Jeg skal besøke en mann som har brukt store deler av karrieren sin til å kartlegge IQ-forskjeller mellom ulike folkegrupper. Richard Lynn en pensjonert psykologiprofessor ved Universitetet i Ulster og befinner seg langt ut på høyresiden. Men vi finner likevel en felles plattform. I'm of Norwegian stock myself. Are you really? From the Vikings. Oh, really? We are going back about 1,000 years. Oh, probably all Britons are in some way. Well, no, I'm from the east, you see, the northeast. Okay. Og sannelig viser det seg at vi bruker samme interiørarkitekt også. Beautiful place and a beautiful house. Well, I'm sure you have many nice houses. Lynn har sammenlignet IQ-målinger fra hele verden og rangert jordens befolkning etter IQ-nivå. The results of my work are that the race with the highest IQ are the Northeast Asians who live in China and Japan. I set that IQ at 105. Østasiatene altså på topp, og på Lynns rangering, hvor normalen 100, har nordmenn en IQ på 98. Ifølge Lynn synker IQ-nivået jo lenger sør du kommer. Hos oss anser vi de med en IQ på mellom 50 og 70 som tilbakestående, og nederst på lista til Lynn begynner IQ-nivået å bli faretruende lavt. And then at the bottom of this hierarchy come the Australian Aborigines, whose IQ is 64. 64. Men det var en folkegruppe Lynn hadde glemt. The lowest IQ is in the Kalahari Desert, which is about here. Which these are the people called the Kalahari Bushmen. Yeah, well, the Kalahari Bushmen. It's about 60. It's even lower than the Australian Aborigines. A person with an IQ of 60. What could that person do in our society? Well, they can do unskilled jobs, you know, like emptying the garbage or the rubbish. I mean, people that put out their rubbish in bins once a week, probably, and someone comes and collects it in a lorry. Someone drives the lorry, but some other fellow just goes and gets the bin and tips it into the lorry. He couldn't drive the lorry itself, but he could tip it. No, he probably couldn't drive the lorry, but he can do that. He can get hold of the bin and tip it in there. So they can do that sort of thing. I see. Don't you feel, when you say that, don't you feel it's a bit rude, or don't you feel it's... Well, this is just the answer to the question. You know, there are quite a lot of jobs like this. You know, they can sweep. I mean, we employ people to sweep the streets. Ja, jeg beklager at jeg ler av dette, men det virker bare litt for drøyt. Lynn utvilsomt en høyreekstrem type, likevel, han kan jo sitte på riktige tall. Jeg oppsøker psykologen Richard Nisbet i New York. Han befinner seg på venstresiden av den politiske skalaen og har også forsket på rase og intelligens. Jeg lurer på hva han mener om Lynns forskningsresultater. Actually said that people living in the Kalahari Desert, they were
by European standards, mentally retarded. Right. Well, Lynn's research is pretty bad in all kinds of ways. He gets samples from goodness knows where. He just, what we say in social science, convenience samples. I mean, he just gets some people and you don't know who they are and he tests their IQs. If they really had IQs of 70, I mean, they wouldn't know why you plant in the springtime. They wouldn't know what a chief is. I mean, it's... The society wouldn't work. Right, that's right. You couldn't have a society composed of morons. Det en lettelse å høre at Lynns forskning ikke holder vann. Men jeg lurer litt på dette med disse IQ-testene også. Hva det egentlig sånne tester måler? En ting I hvert fall sikkert, IQ-tester kontroversielle. Hva IQ? Det veldig... Altså, IQ jo et målesett som gjerne tilpasset en type kultur også, da. Du tror ikke IQ måler en objektiv størrelse kalt intelligens på noen måte? Nei, ikke hvis ikke IQ-testene har endret seg dramatisk siden de IQ-testene jeg har sett. Fordi det klart at altså, de favoriserer en type intellektuell tilnærming til verden og virkeligheten og en bestemt form for abstraksjon som veldig sterkt kulturelt betinget. Yeah. Well, this person is saying, well, IQ tests only measure something which is related to a culture, and so you have to be a member of that culture. That's the general sorts of things she's implying. And to which the answer is, yeah, what other culture is there anymore? I mean, I said, let's suppose that this predicts that you're better at calculus, you're better at algebra, you're better at chemistry. But somebody in this other culture, they're better at what? Yeah. I said, no, there can be other things. Yeah. What if they were better at tracking? What if they were better at hunting? I can tell you, for example, that success as a hunter among hunter-gatherers doesn't seem to be correlated with IQ at all. Okay. But I can also tell you that that's not what we do anymore. The problem is the world today is essentially absorbed in Western culture. It's a world in which literacy matters. It's a world in which numbers matter. It's a world in which machines matter. Uansett hva IQ-tester egentlig måler, så måler den type evne som blitt viktigere enn den var før. I dagens samfunn har IQ-nivået ditt en sterk effekt på hvor mye utdannelse du tar og hvor mye du tjener. Derfor skapte det et voldsomt rabalder I USA da boken The Bell Curve ble utgitt I 1994, hvor man gikk gjennom IQ-en til ulike folkegrupper I USA. Jeg drar for å snakke med en av forfatterne av The Bell Curve, Charles Murray, som holder til I Washington. På vei til Murray spaserer jeg forbi huset til Barack Obama. Kan rapportere om at Det hvite hus mye mindre enn det folk tror. Mye, mye mindre. Mindre enn slottet. Det veldig rart. At de ikke har sagt det før, at det mindre enn slottet. Charles Murray politisk konservativ, men likevel begeistret over valget av president Obama. I'm really proud to be an American. Yeah? I think that the idea that we have an African-American president is really, really cool. If you take a sample of East Asians and give them IQ tests, and a sample of American white people and give them IQ tests, and a sample of American blacks and give them IQ tests, will you get score differences? Yes, you will. Can't argue with that. That's just the way it is. What was the difference in test scores between the different ethnic groups? East Asians are on top. So if you say that the overall mean IQ is 100, then probably East Asians are somewhere around 103, 104 as their mean. Whites are at about 100. And blacks in the United States are at around 85. Dette ganske store gjennomsnittsforskjeller, og Murray forteller at IQ-forskjellene mellom svarte og hvite I USA har vært ganske stabile de siste 40-50 årene. Men hva skyldes så disse forskjellene? Det arv eller miljø? We don't know the extent to which these are environmental and the extent to which these are genetic. It's still being explored. We will know the proportions maybe 10, 15, 20 years from now, because the work on genetics is proceeding so fast that we're bound to find out what proportion is genetic and what proportion is environmental. Dette synes jeg faktisk ganske skummelt. For hva om disse forskjellene først og fremst skyldes genetikk? Murray derimot
ikke så bekymret. Now, suppose tomorrow that we knew that the mean difference between blacks and whites was entirely genetic. Would that make Barack Obama any less smart? He is who he is. What you as an individual bring to the table defines you. And there is no reason for white people to treat Asian people differently or Asians to treat blacks differently because of a group difference in ability. Each individual is who he is. Sammen skal vi leve, hver søster og hver bror, små barn av regnbuen og en frodig jord. I en ideell verden så dømmer vi selvfølgelig folk ut fra hvem de er, og ikke ut fra utseende. Men nå skal vi møte en fyr som har høy utdannelse, han har høy IQ, allikevel så får han ikke jobb. Det sant? Yes, hei. Hei, Harald. Hei, hyggelig å hilse på deg. Veldig hyggelig å hilse på deg. Takk Så for bra. det. Du kunne møte meg. Sam kom til Norge i 1989 som profesjonell fotballspiller, og tok så 4 års høyskoleutdannelse innen data. Men etter over 50 jobbsøknader er Sam fortsatt arbeidsledig. Etter at det har gått så lang tid, så begynner man å skjønne at det noe jeg mangler, som gjør at jeg ikke kommer inn i jobb. Og det er der man får en liten knekk. Hva gjør det med deg å få så mye nei? Det ødelegger jo selvfølgelig selvbildet. Det ødelegger jo også litt grann av familieforholdet, fordi du skjønner, en mann vil gjerne identifisere seg med de som har klart seg, særlig når du kommer fra en annen kultur. Hvor mye har hudfarge å si oppi dette her? Veldig mye. Veldig, veldig mye. Og hvis noen ser en svart mann, særlig to, da er den arbeidsplassen useriøs. Faktisk, fordi den sjefen driver og ansetter svarte folk her. Og da kan de ikke det de gjør så godt som alle andre som ikke ansetter dem. Jeg kjenner jo faktisk, når du sier det, så kjenner jeg at den tanken har jo streifet meg også. Jeg skal ikke på, ikke sant? Jo mørkere du er, jo mindre sjanser har du for å lykkes i arbeidslivet i Norge, dessverre. Til tross for all motstanden har ikke Sam tenkt å gi opp og dra til et land med mindre fremmedfrykt. Nei, det er ikke det jeg snakker om det. Nei, jeg kommer til å dø i Norge. Selvfølgelig, jeg har 2 barn her. Hvor skal jeg bli gravet? Hvem skal besøke meg i min grav der? Du må ikke si det med grav. Nei, men akkurat, det er bare den store sannheten. Det er vondt, det er tungt. Men det er sannheten. Det er sannheten. Kjære venn. Beklager, men jeg måtte komme. Dette er en sjelden anledning til å komme og snakke til deg om min opplevelse. Og jeg beskylder ingen for å være rasist her. Og det må oppklares her veldig godt. Jeg sier ikke at noen er rasist, men jeg sier at folk tør ikke å ta sjanser. De åpner ikke. De gir ikke de samme mulighetene til faglig utvikling. Og de gir ikke de samme mulighetene til å være uavhengig. Sam sliter jo nok med rasediskriminering som det er, og jeg tenker, vil ikke et fokus på eventuelle medfødte IQ-forskjeller mellom folkegrupper bare gjøre det enda vanskeligere for ham? I agree that people will take the information that there's a genetic difference and run with it. But you know what? It's very important that we start to talk about this now. As somebody who's been dealing with this for many years now, and who thinks that probably there's some contribution of genes to this, I'm really not excited about that. And I think the appropriate response is not to be excited. But you can't get unexcited until you start to talk about it. And that's what people aren't willing to do. Jeg viser Charles Murray, kulturredaktør Knut Olav Åmås sin skepsis til at det kan være noen medfødte intelligensforskjeller. Jeg tror ikke man finner det. Jeg tror man har en enorm tro på betydningen av miljø og påvirkning. I don't think anyone will find such differences. You know, we are sitting on the edge of a volcano. Neuroscience and genetics is progressing at an incredible rate. To talk about the environment as being the explanatory variable for all these differences now is just to stick our heads in the sand. And that gentleman looks young enough
that he's going to be really disillusioned before his career is over. And my question of him is, how is he going to react? Ja, norske intellektuelle for skråsikre på at det ikke noen forskjeller? Dette noe vi bør snakke om, eller det tvert imot uheldig å grave noe mer i dette? Jeg inviterer først Trond Torbjørnsen i SOS Rasisme til mitt kontor og viser ham det jeg har funnet ut. Hva synes han om det Charles Murray sier? Ja, jeg mener han, som vi så sist her, det synet han representerer, det bare en forlengelse av den gamle skallemålingen, hvor man prøver å putte bestemte egenskaper utifra hvilken fasong folk hadde på skallene sine. Men har du bestemt deg for at det ikke finnes genetiske forskjeller med folkegrupper som gjør at ulike folkegrupper har ulik fordeling på en sånn intelligenskurve? Jeg helt sikker på at du klarer å finne det, hvis du leter etter det. Men bør vi lete etter det, synes du? Nei, jeg synes ikke vi bør lete etter det, og jeg synes at det skadelig den typen kunnskap her. Han ikke ute etter å spre kunnskap, han ute etter å spre rasisme. Han ute etter å spre en myte om at det faktisk finnes forskjellige menneskeraser. Synes du nesten jeg ikke burde vise det Murray sier, eller? Nei, jeg synes det helt... Det har ingenting på norsk fjernsyn å gjøre. Torbjørnsen klar i sin tale, og det vanskelig å være helt uenig. Men hva med Knut Olav Åmås? Han følte seg sikker på at det ikke var noen viktige medfødte forskjeller mellom folk, og Murray mente dermed at Åmås stakk hodet i sanden. And that gentleman looks young enough that he's going to be really disillusioned before his career is over. And my question of him is, how is he going to react? Ja. Kanskje var allerede det jeg sa for sterkt. Kanskje burde jeg vært mer åpen, men han I hvert fall atskillig mer kategorisk I sin forutsigelse av hva slags kunnskap som vil komme enn det jeg Synes du det uheldig å la sånne folk komme til ordet og drive og fokusere på den type forskjeller? Nei, på ingen måte. Jeg synes jeg helt enig med han I det han sier. Det svært skadelig å undertrykke den type diskusjon og den type kunnskap, hvis det det der. Synes du det skummelt? Synes du det Nei, jeg synes ikke det. Nei, altså... Bør man forske på sånne ting som dette? Ja, jeg synes man bør forske på det aller meste. Altså, fordi ingen kunnskap I seg selv ond eller farlig. Det bare menneskers bruk av kunnskap som kan være ond eller farlig. Jeg tenker at det en stor fare for at en eventuell kunnskap om forskjeller mellom menneskegrupper lett kan misbrukes. Og jeg vil jo at mine barn skal ha like stor respekt for alle mennesker, uansett hvor de kommer fra eller hvilken hudfarge de har. Utfordringen blir jo å lære å verdsette alle som enkeltmennesker, og ikke ut fra hvordan de ser ut. Hvis vi skal oppsummere antirasisme I en parole, kan det godt være at mennesker individer, uansett hudfarge. Vive la différence. I mean, we have human beings in all their richness, who are attractive to us for a whole variety of different reasons. How boring it would be if we were all the same. I Verdt å vite I morgen på radioens P2, der spør de om kunnskapen om raser viktig, og I så fall hvorfor. Eller den først og fremst egnet til å spre rasisme. Klokken 12.30 og 22.30 på NRK P2. Her på NRK1 I kveld det straks Kveldsnytt. To ganger I året holder